I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du logger inn i Prezi for første gang på en riktig måte når du er student på Høgskolen i Østfold. Første du gjør, det at du går og trykker på logg inn i stedet for get started. Og grunnen til at du skal trykke på logg inn, det at du ikke skal opprette en ny bruker her, men bruke brukerkontoen din på Høgskolen i Østfold. Vi går inn og så trykker vi på logg in with Google. Her hos meg så har jeg allerede Høgskolen i Østfold-kontoen min liggende øverst, ellers kan du gå og velge bruk en annen konto. Jeg trykker inn på kontoen min. Da kommer jeg til innloggingssiden med Feide på Høgskolen i Østfold. Jeg har skrevet inn mitt brukernavn og mitt passord og trykker på logg inn. Når jeg logger inn, så får jeg tilbud om en opplæringsvideo. Den kan du jo godt se på, men jeg velger nå Close. For å lage min første Prezi, så går jeg nå ned og trykker på denne plussen som på min skjerm ligger nederst til venstre. Trykker jeg på den, så trykker jeg på Presentation. Så skal du velge Template eller designmal for din presentasjon. Her står du fritt å velge hvilken du ønsker. Personlig er jeg veldig glad i Keep it simple stupid, så jeg velger denne standardvalget på toppen og trykker på den. Og så velger jeg Use this template. Jeg har muligheten til å titte gjennom på forhånd hvordan den kommer til å bevege seg. Men hvis jeg er fornøyd, så trykker jeg på Use this template. Så skriver jeg inn navnet på hva presentasjonen min skal hete. I denne oppgaven står du helt fritt til å velge hva den skal handle om, men jeg anbefaler om hvis du ikke ønsker å dele personlig informasjon, så tar du noe helt upersonlig. Jeg har valgt Halden, byen jeg bor i, og da bør jeg egentlig ikke fortelle noe om meg selv, men om Halden. Fordi at det mest naturlige i skolesammenhenger, det ville være valgt denne her, å velge people og bestemme hvilke mennesker du skal dele med. Men den tjenesten, den tar Prezi betalt for, så da blir du bedt om å legge inn informasjon om kredittkortnummer, og det vil vi absolutt ikke at du skal gjøre. Så presentasjonen må deles offentlig, så da anbefaler vi ikke gi fra seg noen personopplysninger hvis du ikke er interessert i det. Så da må jeg velge Anyone on the web, altså alle på web, og så trykker jeg på Continue. Og da har jeg kommet til selve produksjonsvinduet, og da er det opp til deg å prøve ut dette spennende presentasjonsverktøyet Prezi.